Yeah.
kan svette på innsida, jeg har så drålet opp litt... Gutta på tur! Gutta på tur! Ja, da må du vente. Ja, det er bare litt i landet, tror du det? Ja, det gikk bra det, men! Hva kan du kjøre rundt? Det er stor og godt i det. Hvor er den? Ja, på andre siden. Her? Det var noe feil, den der. Det er over. Nå er du under første grep her. Kjør så at du kommer. Å, har du skrudd av lyset? Ja. Ja. Han kommer vel ikke så fort opp her antagelig. Han prøver nok. Ja, han gjør nok det, men det så vi i stad. Litt til siden hjemme.